Ringve arrangerer en søndagsmatiné med Haydns musikk. Selvfølgelig, utgangspunktet er jubileet for Haydn, som vi feirer i år. Men det er også det at vi har et mål om at vi skal formidle mest mulig levende musikk. Vi har mange arenaer som vi ønsker å benytte, og vi ønsker å gjøre vårt publikum kjent med mange sider ved Haydn. Samarbeider i dette prosjektet med Institutt for musikk på NTNU her i Trondheim. Det er med studenter som er på masternivå i sitt klaverstudium. Musikken til Haydn var jo kjent her i Trondheim i sin samtid. Det er vel dokumentert i bevarte konsertprogrammer i det trondhjemske musikalske selskapet fra 1786. Der finner vi at musikk av Josef Haydn står stadig på programmet, så han var vel kjent her i Trondheim. Den 61. Och i slutet av 1700-talet så var Haydn verksam i London mycket. Där han bland annat skrev den här då. Och här då var det väldigt populärt med melodier i oktaver. Det tyckte många var väldigt vackert. Så, sånt är gott om i den här sonaten. Det forteller mye om Trondheims åpenhet allerede i Haydns samtid. Trondheims befolkning, eller i alle fall deler av Trondheims befolkning, var vel orientert om datidens musikkstrømninger ute i Europa, og hadde tilgang til noter fra de fremste komponister, blant annet Josef Haydn. Så det er, og det er helt klart at trondhjemske komponister og utøvere ble influert av store komponister ute i Europa allerede i sin samtid.